Det som jeg skal snakke litt om, det er eggets primærfunksjon. For så sier det litt, setter litt på spissen, så er det jo først og fremst sånn at vi etter jo egg og andre matvarer, fordi vi trenger noen av de kjemikaliene som er i maten for å holde oss i livet. Det er liksom primærfunksjon, ikke sant? Og så er det jo sånn at vi i tillegg så spiser man kanskje fordi vi synes det er godt og så videre, men det er sekundært, det er ikke så viktig. Vi spiser altså for at maten bidrar med noen næringsstoff som vi trenger. Og det er en primærfunksjon, og så kan det være negative bieffekter, og det er det som er det sentrale i diskusjonen rundt om egg er sunt eller ikke. Vanligvis er jo sånne spørsmål alltid, så det er alltid sånn at svaret på sånne spørsmål er det var et tåpelig spørsmål. Fordi det er ikke, det, altså mat generelt så er det ikke sånn at det enten er sunt eller usunt. Det er snakk om i veldig stor grad av mengde og en balanse der. Jeg beklager at denne er på engelsk, men jeg vil begynne med å lære dere litt, lære dere å prioritere i livet når det gjelder mat. Det er nemlig sånn at når man skal si om en matvare er lur å spise eller ikke, fra et ernæringsmessig synspunkt, så må vi veldig ofte holde tunger rett i munnen og få prioritering. Det er altså slik at det primære grunnen til at vi spiser, det er at vi må trenge noen kemikalier, som jeg pleier å si, i maten som vi får tilført kroppen. Og det er matens primære funksjon. Og den må ligge i botten når man skal spise sunt, så må vi sørge for å få nok næringsstoff. Og så er neste jobb, når man har klart det, og det klarer vi i Norge på en utmerket måte, men jeg spiser noenlunde variert, så hvis en får med i oss nok av alle næringsstoffene man trenger, så er det veldig enkelt. Og så er det litt mer komplisert, for da må man altså balansere energiinntak og forbruk. Hvis ikke, hvis vi får for lite energi i forhold til forbruket, så dør vi. Forsvinner rett og slett. Hvis vi får for mye, så tar vi veldig mye plass. Og etter hvert blir det uendelig store. Så vi må altså klare den balansen der. Og så kom noen andre saker der som gjelder forhold mellom karbohydrat og fett. Det skal vi ikke gå inn på nå, men jeg tenkte bare jeg skulle si disse tingene her. Og fedme, altså det er liksom energibalanse som er den store utfordringen på maten og miljøet i norsk kosthold. Og det er jo viktig å ta med seg når det gjelder egg også. Bidrar egget til fedmeproblemet i befolkningen? Nei, egentlig ikke. Bidrar egget til diabetesproblemet i befolkningen? Det er jo et voldsomt økende diabetesproblem. Nå nevner jeg to av de tre viktige ernæringsrelaterte helseutfordringene. Altså helseproblemer som har en kausal tilknytning til hvem vi spiser. Diabetes 2? Nei, det bidrar heller ikke egentlig til. Det inneholder ikke særlig mye glukose. Og det er glukoseinnholdet i maten, altså karbohydratinnholdet i maten, som ultimat fører til fører til diabetes 2 og utgjør problemet når man har diabetes 2. Vel, la oss begynne med det enkle når det gjelder egg. Men skal altså i løpet av noen få minutter nå, jeg håper jeg ikke kommer til å holde på for lenge, jeg aner ikke om det er noe vi holder på, skal nå diskutere om egget er sunt eller ikke. La oss begynne med makronæringsstoffene. Det er liksom alt det enkle i begynnelsen. Det er liksom det er proteiner, det er fett, det er karbohydrat, det er ikke noe særlig av. Og her ser man da sammensetningen av ulike animalske produkter. Egg er jo naturlig sammenlignet med andre animalske produkter. Er det forresten noen som vet hvor mye egg som produseres i landet i år? Hvor mange? Mer enn... Fem. Mer enn fem. Veldig bra. Det er helt riktig. Veldig bra. Mer enn 100 millioner.
mer enn 500 millioner, mer enn 1 milliard. Hva tror dere av de tre? Hvem tror dere er, eller, hvem tror dere er rundt 500 millioner? Nei, det er mer enn 1 milliard nå. Ja, passert 1 milliard egg. I Norsk, ja. Ja, det stod i Fjørfett, tidsskrift i Fjørfett, så da må det være sant. Vi har passert 1 milliard egg, produsert i Norge, som vi produserer veldig mye. Men altså, vi må sammenligne dette med andre animalske produkter, og da ser man at det er nok så likt. Altså, det er på en måte et produkt som ligner på andre animalske produkter. Det er dominert av protein, og litt fett. Det er ikke fullt så mye protein som i andre animalske produkter, og det er ingen karbohydrater. Men det var makronæringsstoffene. Så er det jo slik at maten må jo bidra med en hel høy med andre mikronæringsstoffer. Vitaminer og mineraler. Og hvordan er det da med egget i forhold til vitaminer og mineraler? Og hvordan kommer egget ut i forhold til andre animalske produkter når vi snakker om disse stoffene? Det er jo et veldig viktig spørsmål. Og det er da egget briljerer. Det er da jeg slår nok opp på alle andre animalske produkter i å ha en spesielt rik innhold av viktige vitaminer og mineraler. Og det ser dere her. Jern, zink, selen, vitamin A, vitamin E, vitamin D, vitamin B12, riboflavin, folat til meg, som liksom vanligvis folat, det kommer da til med blad, som betyr grønne blad, men det finnes også egg. Så egg er en veldig rik kilde av vitamin og mineral. Det er jo ikke så rart, det er egg er en egg. Jeg kan aldri slutte av meg fascinerende at egg er en som en legoboks, som av en usammenpusslet kilde. Altså, det er egg i beløpet 21 dager. Blir til en sprell levende kjøkken. Det er jo helt utrolig. Altså, det, ja, de molekylene som er i egget, de blir en kjøkken. På 21 dager. Og det er jo klart, egget må jo da inneholde alt som trengs for livet. Og derfor så er egget en veldig rik kilde til viktige næringsstoffer. Og det som gjelder egget spesielt i denne sammenhengen, det er hvis man nå hadde sett på ja, dette er jo i sammenligning med de som finnes i andre animalske produkter. Men i tillegg så er egg en rik kilde til stoffet som tradisjonelt fisken er en god kilde til. Og det er jo da vitamin D. Og her har jeg ikke skrevet opp, jod. Og jod er også egg. På mange måter, med unntak dessverre for omega-3-fettsyre, så kan vi si at egg er på en måte, da slår du to fluer i et smekk, og spiser du både kjøtt og fisk samtidig. Altså så fra den næringsmessige synspunkt. Så får du i de viktige næringsstoffene både fra fisk og kjøtt, rike i samme sted. Så egg er en vanvittig god kilde til viktige næringsstoffer. Det ender egentlig sånn at vi får, som sagt, mer enn oppi dette uansett. Så vi trenger ikke bekymre oss, men hvis det er noen som bekymrer seg, så tar en eggepille i stedet for en pille. Det kan ikke tjene billigere. Men, så er det altså det. Her slutter dessverre den sukkersøte, trinlige historie. Og nå havner vi inn i overkarrene, som snevrer seg sakte, men sikkert sammen. Og til slutt, ta livet av oss. Nemlig hjerte- og karsykdommer, som inntil nylig var den viktigste dødsårsaken i landet. Som nå faktisk ikke er det lenger. Utrolig nok. Man døver ikke hjerte- og karsykdommer lenger. Det var bare før det var veldig populært. Nå er det mer kreft som gjelder. Men det er ikke fordi krefttilfellene har økt, det er fordi hjerte- og karsykdommer har sunket fra over, så det var 16 000. I dag er det nede under 10.000 som dør av hjertekarsykdommer. Men problemet er ikke borte. Det er 1 million, altså 20% av befolkningen, går på medisiner mot sykdommer som er knyttet til hjerte- og karsykdommer. Så kardiovaskulære system. 1 million nordmenn. Så hjerte- og karsykdommer er fremdeles et tema. Og vi skal ikke gå inn i dette
problemet her som vi ser med den her avleiringen her I overveggen, som denne sklerosen, som et kolesterolrikt materiale som smetter inn mellom endotelcellene I overveggen og legger seg der, og da ultimat fører til, eller kan føre til hjert- og karsykdommer. Men kolesterol altså, det kolesterolrikt materiale som legger seg der. Og da det jo naturlig å tenke seg, her dette pent bilde av fett som blir absorbert, altså kolesterol, bare for å ta det med en gang. Hjert- og karsykdommer et resultat av, for å si litt sånn rast og populær, resultatet av at vi, fordi vi etter fett, eller transporterer fett I kroppen. Og det utrolig vanskelig å transportere et fettuløselig stoff I blodet, for blodet jo vann. Det vann, substen vannlig materiale. Så du må altså klare en utfordring, altså sende fett rundt I kroppen og løse det I vann. Vi trenger en emulgator. Det der kolesterolet kommer inn I bildet. Det det som poeng med dette fine bildet. Det mest fordi det et fint bilde. Jeg tror det ser med disse fettdråpene. De altså på oversiden av endosyttene, og I hvert fall blir sykt opp I endosyttene til en laks. Det I hvert fall, her disse transport, disse såkalte lipoproteinene, som viktige I denne transporten. Vi kan ikke gå inn på detaljer her, men dere har sikkert alle hørt om LDL og HDL, og forholdet mellom disse, og dette noe som leger veldig opptatt av. Og her da spørsmålet, vi vet at det LDL liksom det farlige kolesterolet, HDL det snille kolesterolet, for å ta det veldig kjapt. Og her ser dere en ruptur I blå åreveggen, og en trombus, altså et infarkt. Og det her eggets akilleshæl. Hvis jeg ser på den lille her, røde, veldig beskjeden langt nede, jeg har kontakter med fjørfindustrien, så jeg må være litt forsiktig med den negative. 420 står det, 420 milligram per 100 gram av kolesterol. Ofte så 300-400, men det I hvert fall noen tabeller sier 420. Det varierer litt, men det enormt mye. Kjøtt har kanskje, storfekjøtt som har litt mye, har vel opp mot 100 milligram, for eksempel. Og så dette en veldig rik kilde til kolesterol. Og det har vært årsaken til at man har anbefalt kom med anbefalinger om å være forsiktig med å spise for mye egg. Det var rådende oppfatning. Det begynte, Ole, på 80-tallet, og ble veldig fokus på det. Eggkonsumet falt, faktisk. Det var 70-tallet. Så sier vi 70-tallet. Jeg tror eggkonsumet falt I hvert fall utover 80-tallet. Gikk ned med 10 over 2 I Norge, som følge av det voldsomt fokus på kolesterol. Og jeg tror mange av dere har hørt at det liksom ikke farlig lenger å spise egg. Og det den historien jeg skal ta, det ikke... Man kan ikke si... Jeg føler ikke riktig å si at det ikke farlig, altså det ikke et problem lenger med kolesterol. Det ikke så enkelt. Men det som sannsynligvis en riktig konklusjon, det at det ikke så farlig, eller det ikke så... Det større usikkerhet nå om det egentlig et problem med dette kolesterolet som jeg bidrar med. Det har vært mange kontrollerte studier som har studert dette, og man klarer ikke å se noen særlig økning I LDL eller reduksjon I HDL som følge av dette med veldig mye egg I ryggen. Som tyder på at dette var kanskje litt for rask tenkning. Det jo human- og næringsfaget dessverre preger utrolig mye rask og dårlig tenkning. Men at man trakk litt raske konklusjoner, og nå kommer det altså reviews, som dere ikke kan lese her, men som det står... Epidemiological data do not support a link between dietary cholesterol and coronary vascular disease. Og da kommer en hel haus om her. Dette epidemiologi, det tror vi jo ikke på. Men det finnes altså kontrollert forsøk. Dette har kommet nå, veldig mye nå I det siste. Som sagt, epidemiologi, det noe som jeg har den største frakt for.
og jeg føler det litt sånn, dagens random medical news, ikke sant, der står det snur på en mark og finner ut at det stress kan gås, så det bare velger, og hva så det velger på. Altså det assosiasjonsstudier som vi nødt til å ha randomiserte, kontrollerte forsøk for å kunne si noe om det. Men i alle fall så det en hel haug med nye reviews, I vitenskapelige tidsskrift, så konkluderer vi at det ser ikke ut til å være noen kobling mellom kolesterolinntak gjennom mat, spesielt generelt, og egentlig spesielt, og lipoprotein, økning I blod og dermed fare for hjerte og kapsulene. Dietary cholesterol affects plasma lipid levels, the intravascular processing of lipoproteins, and reverse cholesterol transport without increasing the risk of heart disease. Den typen titler som, det, som dette var I 2012, fra 2013 her, som igjen konkluderer med, nei, det ser ikke ut til å være noe risiko. Og hvordan kan det ha seg? For kolesterol jo det som ender opp I overveggen. Hvis dette riktig, hvorfor det sånn? Og da det sånne ting som at vi produserer 2/3 av det kolesterolet vi trenger selv. Lever kan produsere kolesterol, men får ikke nok kolesterol gjennom kosten til å transportere fettet. Det ett tema. Et annet tema som har vært nevnt også, at det at de fleste har god evne for å regulere kolesterol. Og det kanskje slik noen konkluderer med at det kanskje bare noen få som reagerer negativt for mye kolesterol. Altså at det et problem som gjelder de få, som har for eksempel genetiske ulemper I håndtering og nedbrytning av kolesterol, for eksempel. Ikke nedbrytning, men for å oppta I leveren og utskilte kolesterol I tarmen, for det sånn blir kvitt kolesterol. Faren med spiser har blitt tonet ned. Man sier nå 1-2 egg per dag går, liksom det som det trenger ikke tenke på. Men så det noen få da, som kanskje bør tenke på det. Men som befolkning som helhet, så det som dagens tekst når det gjelder om jeg har en negativ konsekvens for kolesterol. Men da vil jeg bare minne deg om resonemangene igjen. Nummer 1 at kolesterol liksom en lite spørsmål vei, men hvis du ikke får I deg nok jern, så dør du. Så det for helt sikkert. Det må du sørge for å få I deg. Og egg sånn rik til disse viktige næringsstoffene. Den må vi veie opp mot den risikoen for kolesterol. Det en type tenkning som jeg opptatt av, fordi jeg en rasjonalist og oppvokst på gård, men som I alle fall I en grad føler jeg et resonemang som brukes I uvanen. Men I alle fall, her det to morsomme studier til slutt, bare for å illustrere hvor vanskelig det å faktisk se denne feil. Denne her litt morsom, 1987 forstår. 1987, da var fremdeles, vet du hvem som var president I Sør-Afrika da, var det han godeste, det var sikkert ikke Nelson Mandela I alle fall, for å si det sånn, det var apartheid. De gjorde en undersøkelse I en landsby I Sør-Afrika, der halvparten av befolkningen jobbet I en svær blomsterfarm, og den andre halvparten av befolkningen jobbet I en svær hønsefarm. De som jobbet på hønsefarmen fikk som en del av lønnen sin å spise så mye egg de ville. Og de fikk sikkert ikke så mye annen lønn, som jeg tenker meg. Så derfor spiste de veldig mye egg. Og da var det en luring som kom på, hei, la oss sjekke helsen til de to. De kom I fra samme landsby og se på kolesterolnivåene og risikofaktorer for hjertekarsyn. Ingen forskjell. De spiste gjennomsnitt 5 egg hver dag. De som jobbet på eggfarmen, De som jobber på blomsterfarmen, det står ikke om de spiste blomster, men I alle fall så ikke det noe mer kolesterol. Så det viser at det var liksom ikke noe mulig å se noen effekt. Dette I 1998, I et kontrollert intervensjonsforsøk, der man gikk opp til 4 egg per dag, over de tid økte begge,
Og igjen så var konklusjonen, det var ikke noe særlig økt risiko, altså økt nivå av de faktorene som førte til risiko for hjertelig karsykdommer. Så det den typen data som ligger til grunn for at man nå har liksom senket skuldrene litt i forhold til egen. Så, folkens, jeg tror det har selv noen som spist to egg, det ser jo som det kan gå bra. Dere er jo respektabel alder, så det er tydeligvis gått på i lang tid. Og det tror jeg kan være en konklusjon på dette forholdet. Takk skal dere ha.